Det skal være greit, president. Jeg har bare lyst til å takke for debatten. Det er en spennende og utfordrende debatt, og det har innleggene vist. Og jeg synes Arild Grande kom godt inn på det i sitt siste innlegg. Ja, her er det rett og slett politiske skillelinjer. Her er det noen som har en klokketro på at et vedtak på Stortinget endrer adferden til det norske folk. De som altså spiller på spill som er utenfor våre landegrenser. En klokketro på at det er kun staten og et statlig selskap som vil følge lover og regler og kan være et velfungerende system for fremtiden, mens noen av oss er villige til å se på alternative løsninger. Og ikke minst en klokketro på at det er kun en statlig modell som vil sikre inntekter i fremtiden. Det kan historiefortellingen komme til å vise oss noe helt annet. Men som sagt, jeg takker for debatten, og vi kommer nok tilbake til han, enten en liker det eller ikke.